Helicopters searched for the wreckage and survivors. As it turned out, there was only one, 11-year-old Norman Olstad, his father and the pilot killed in the crash. Hvordan tror du det er å ha noen dør rett ved siden av deg, og se faren din sin livløse kropp foran deg? Du er verden eneste som overlever et flykrasj der 300 døde, og du er kun 11 år på toppen av California San Gabriel Mountains midt i februar med minusgrader og snø. Kan du forestille deg det? I en ung alder kom Norman Olsen Jr. I en tragisk ulykke, der han var den eneste som overlevde. Kun 11 år og var på vei hjem fra et skimesterskap han hadde vunnet. Det kom en storm og de prøvde å kontakte noen gjennom radioen, men det svarte ingen. Etter kun 15 minutter krasjet flyet inn i California San Gabriel Mountains. Ulykken tok 3 liv, inkludert faren til Olestad. Etter flyet hadde krasjet var både Olestad og Sandra, som var kjæresten til faren, i livet. Sandra hadde brukket armen under krasjet. De visste at de ikke kom til å overleve natten, så de begynte å gå ned fjellet, som var 8000 fot. Sandra døde fort etter de hadde kommet seg ut av flyet, når hun sklei ned en farlig del av fjellet. Han hadde prøvd å redde henne, men han greide ikke. Når han så henne og hvor skadet hun var, mistet han all håp i en stund. Og så husket han hva faren hans hadde sagt til ham, at han aldri måtte gi opp. Faren hans hadde ikke oppdrett en gutt som ga opp. I never gave up. My dad never taught me never to give up. Olestad fikk tilbake håpet. Han visste at han kom til å overleve. Olestad måtte gå resten selv etter Sandra hadde dødd. Det var midt i februar og snø over hele fjellet. Olestad hadde ingen ekstra klær, ingen handsker, hue eller bra sko. Noen steder måtte han klatre ned og brukte hendene til å holde seg fast. Når han kom seg trygt ned fjellet, kom han til Baldy Village, der han fant hjelp. Når han kom dit, var fingrene og hendene skrapt opp av klatringen. Olestad ser at han aldri kunne overleve hvis det ikke var for faren hans. Fra han var veldig ung, hadde faren presset han til å gjøre ting han ikke ville. Han hadde alltid blitt presset til å surfe og stå på ski, og han skulle bli best på alt. Olestad likte aldri surfing, men han var for redd til å si noe mot faren sin. Han hadde aldri noe valgt når det kom til noe. Ikke surfing eller ski. Faren hans var en FBI-agent, og han hadde også jobbet for Robert Kennedy. Men han var opptatt av surfing og ski, og elsket å leve livet og være fri. Han hadde også skrevet en bok om hvordan det var å jobbe innen FBI. Han likte å leve på kanten og gjøre ting som ikke var vanlig å gjøre. Han presset sønnen i den retningen, selv om han ikke hadde lyst til det. Men han var for redd faren sin til å si noe imot ham. Olestad vokste opp på en naken strand, og foreldrene hans minnet mye om hippier. De bodde på et strandhus rett ved stranden. Han bodde på en plass der mange av de beste surferne bodde. Alle var veldig frie, og ingen var redd for å vise seg frem. Som Olestad mener gjorde en stor innpakning på hvordan han er i dag og hvordan han tenker. Når foreldrene skilte seg, bodde Olestad hos moren sin og kjæresten hans, som var en alkoholiker og narkoman. Han var veldig voldelig mot Olestad og slo han og misbrukte han. Når Olestad vant California Junior Slalom-skimesterskapet, merket han at faren endret seg imot han. Faren så seg selv i Olestad. Når han var på vei hjem fra mesterskapet, krasjet flyet. Olestad følte at alt som faren hadde lært han, hadde forberedt han for dette øyeblikket. All kunnskapen faren lærte han, ble samlet opp i den stunden. Han sier selv at han aldri hadde greid å overleve hvis det ikke hadde vært for faren hans. Han tvang han på hockeyøvinger klokken 5 om morgenen og møtte frykten hans ute på surfbrett. Alt han gjorde, trente Olestad opp til å overleve den natten på fjellet. I 2009 skrev Olestad boken Crazy for the Storm om opplevelsen sin fra flyulykken. Du får vite hvordan han overlevde og hva som gikk gjennom hodet hans når det skjedde. Men boken handler også mye om hvordan forholdet hans var til
faren og hva som hjalp han til å overleve den natten på fjellet. I dag har Ollestad en sønn som han tar med på de samme plassene faren hans tok han med på. Han sier selv at han ikke presser han like mye som faren hans gjorde, men han vil at sønnen skal lære de samme tingene som han selv fikk lære av sin far. Det er vanskelig å forestille seg hvordan han hadde det. Han måtte overleve alene på et fjell på 8000 fot. Det å gå gjennom noe sånt er ikke en opplevelse som blir glemt. Det å se to livløse kropper foran deg, og ha en annen død der du ikke kunne gjøre noe for å hjelpe deg. Det er et mirakel at noen som ung greier å overleve noe sånt. I dag lever han sammen med familien sin og har skrevet sin andre bok. They couldn't get the radar guys at the control tower, and they didn't know what was going on. And then suddenly we just saw all these trees and crashed. And I tried to wake my dad up, couldn't get him, or the pilot. It was really icy, and Sandra was trying to too. She had a broken arm, and then she slipped. And I tried to stop her, but she went right over me. And I saw that she was really badly hurt, you know? I thought, oh no. But then after a while, I knew I was gonna make it.